Litt rolig da. Hæ? I dag så tenkte jeg at vi skulle snakke om noe som jeg vet at en del av dere har litt problemer med å snakke om. Kanskje med kamerater, kanskje med foreldre. Allikevel så er det så naturlig for oss, nemlig det er så gå med på dette her med å det vi skal snakke om i dag, rett og slett. Og hvis dere slår opp på boka deres, på side 88 er det, så ser vi et bilde der. Det er jo, altså, hvis vi tenker oss da, at hvis vi ser på, hvis jeg, ja, det er snakk om liksom da at, først er det jo den her da, hvis vi ser, den er sånn, og så har vi en litt annen form, her nede. Ja, den trenger ikke være her, den er litt, ja, skal være litt mer der. Hvis vi ser, så har jo den også litt, ja, den har litt sånn, hvis vi duller der da. Og så kan man si at når de to berører hverandre og blir, dere lurer på, skal vi ta litt tidlig frimiddag, skal vi gjøre det? Mm.